Vi ønsker velkommen til Bjerke travbane. Vi er ved lørdag 3. oktober 1981. Det er høstdag, men været er ganske fint. Vi har delvis sol fra en svak disig himmel. Men det blåser litt her på Bjerke i dag. Vi har gjester i forbindelse med Aksel Jensens løp, det er det som er hovedinnslaget. Og vi har en finsk hest, og vi har 6 svenske hester som gjester i Aksel Jensens løp. Rammen omkring er også ekstra fin, og vi skal derfor vise glimt fra en del av løpene omkring Aksel Jensens løp, og selvsagt hovedløpet også. En annen begivenhet som har skjedd i dag her på Bjerke, det er at stiftelsen Norsk Rikstoto er etablert. Det skal vi også komme tilbake til. Og dagens første løp er nå i gang. Det er for øvrig dagens første løp også. Og det er Kalvås-eliten som er ute i en sprintoppgjør. De har nettopp startet fra 1600 meter, og vi ser Brede Killingmo nå går til spissen, og det er Bastian som han har i tømmene. Og travdronningen Vintilla går nå til angrep utvendig på Bastian. Det er jo, skal jo bli spennende å se nå om Vintilla skal kunne greie dette. Hun har jo tidligere blitt slått av Perlian, det var ikke nok da en stay-distanse, og ønsker vel revansj på han nå. Vi ser Perlian nå kommer oppover her, kommer opp på utsiden av Bastian etter hvert, og vi har Vintilla, og så kommer Bastian Perlian i par, og deretter følger hest nummer 5 som er Toddy, Kila utvendig på Toddy igjen, og så feiler Perlian, og dermed er vel slaget helt sikkert tapt denne gangen, og spesielt når det er et sprintløp for denne 12-åringen. I spissen går Vintilla. Er det noen som kan true travdronningen nå? Det tror vi vel neppe. Hun ser pigg og fin ut. Bastian ligger fint i rygg, og det er Toddy som følger der på tredje. Så er det Jan Risa som galopperer, og det er Paul Best han har i tømmene der. Gunnar Diskerud med Kila begynner å avansere. Kila ser ut til å være i en god høstform. Det lades jo nå opp til DNTs eliteløp som skal gå om en 3 ukers tid. 1.27 blank var første 1000 på Vintilla, som fortsatt er i sikker lederposisjon. Og travdronningen går der da i teten foran Bastian og Kila. Og så følger Terne 2 bak der igjen, og likeledes Toddy. Inn på oppløpet, Kila i teten, foran, og plass Vintilla i teten, foran Bastian og Kila. Vel, Leif Kjønningsen må drive Vintilla litt her, men ser ut til å ha det under kontroll. Vintilla i teten, mens det er sterk kamp om plassene bak, og vi ser Toddy kommer igjen her, og ser ut til å gå frem til en annen plass. Det blir Vintilla som blir klar vinner foran Toddy og Kila, og deretter følger Paul Best og Bastian. Og vi er nå i innspurten i dagens annet løp, som er V5 første avdeling, og det er 3- og 4-åringer her i Weimblos som kjemper, og det er Peter Hanofer med Jan Risa som har tatt ledelsen fra start og leder fortsatt, angripes i dette øyeblikk av Skiff, og bak der følger Keiba Selisa. Og så kommer også Martin Austevoll med Doba Hanofer, og det kommer enda en helt utvendig, og det er hest nummer 14 det, som er Jundi Maia, og som får galopp der, og galopp i mål, men vinner blir altså Skiff foran nummer 12, Doba Hanofer. Dagens tredje løp på banen V5 har nettopp passert 1700 meter. Det skal gå 2700 meter. Det er oktobersteier for kalvåshester i mellomklasse. Strekhesten Hedalsokka har ledet løpet til nå, leder fortsatt. Og på annen plass har vi etter hvert fått frem Biko, som har hatt 20 meter tillegg. Vi hadde kanskje regnet med at de hestene med lengst tillegg, altså 60 meter, skulle vært lenger oppe på dette tidspunkt, men det ser ut til at i hvert fall Hedalsokka ikke har store problemer med distansen så langt opp. Det er bare en halv runde i en av løpet nå. Stadig med Hedalsokka, faktisk nå 20 meter foran det øvrige felt, som ledes av Biko. Og Kontiki ligger på tredje plass, og på fjerde har vi Lotora. Så ser vi Lesjavind kommer bakfra der nå i yttre bane, men det er fortsatt langt frem til ledende Hedalsokka, som går inn i siste sving 20 meter foran Kontiki.
Og så er det vel etter hvert da Lesjavind som kommer frem på en tredjeplass. Men Hedalsokka ser ut til å greie denne steierdistansen meget fint og vinner faktisk en overlegen seier, går stadig fra her. Og kampen om andreplassen kan bli spennende. Det er Lesjavind nå som har fått overtaket på Kon-Tiki. Men en helt klar fin seier, og publikum klapper her nede for Hedalsokka og Trond Skauen, som vinner med en god 20 meters lengde til Lesjavind, som er en hestelengde foran Lotora og deretter Kon-Tiki og Biko. Og så er det 4- og 5-årige kalvbåshester som er ute i et sprintoppgjør, og det er 4-åringene fra 1600 meter, 5-åringene fra 1620 meter. Spiksvarta tok ledelsen her, men det som kanskje er mest interessant, en liten, skal vi kalle det, derby-revansj mellom Spikdona og Sprintmin. Vi skulle tro Carl Vollebæk hadde lyst på en seier over Spikdona nå, men dette er jo en annen distanse også, 1600 meter mot Derbys 2006. Men her er det altså Spiksvarta da, som leder i fin stil, foran Spikdona, på tredje ligger Sprintmin, og deretter følger Gilmin. Femåringene har ikke fått kontakt, der feiler Sprintmin igjen, faktisk omtrent på det stedet han feilet i Derby for 14 dager siden. I tetten altså Spiksvarta og Spikdona. Deretter kommer Gilmin og Tori Pira, og så følger Ekvin. Best ut av femåringene er Skogli Mai, som har Tor Tolsen som kusk, og har fått kontakt der utvendig på Ekvin. Men helt fremme i teten har vi stadig Spiksvarta i solid lederposisjon, men Spikdona da, våre starbevinner, følger fint i kjølvannet. Så er det Jan Risa og Tori Pila som er best fremme av femåringene i øyeblikket. Og så kommer Skogli Mai. Altså Tori Pila ligger der på tredje, mens helt fremme kjemper Spiksvarta og Spikdona. Og det blir tydeligvis mellom disse to det hele vil stå. Oi, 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 1.28,5 på første 1000 på Spiksvarta. Det lukter fart av dette løpet. Men Sprintmin, som jeg var inne på, han er tydeligvis ikke slag, og det er feile Spikdona, og da er det Spiksvarta som i øyeblikket er alene igjen i teten, og det skal bli spennende å se om Spikdona nå kan klare å ta dette igjen inn mot mål, og vi vil også være meget spent på tiden til slutt. Og der kommer Spikdona, veldig fin finish, passerer Spiksvarta, og Tori Pila passerer også, men Spikdona går frem her til en ny solid triumf og befester nå tronen som fireårsdronningen i denne årgangen. Spikdona og Gunnar Eggen smiler igjen. Ny seier denne gang foran Tori Pila, og Sprintmin kom inn der på en tredje foran Spiksvarta og Eggen. Efter tredje avdeling i dagens V5 så står V5-kupongen i en verdi av 161 kroner. Og nå er vi fremme da ved fjerde avdeling, og her er det varmblodseliten, det vil si den varmblodselite som ikke skal ut i Aksel Jensens løp som skal starte. Og her er det også en stor favoritt da, i svenske Guy Frost, som har spor nummer 3. Guy Frost var jo fjorårets vinner av Aksel Jensens løp. Vi har fire svenske gjester med her, og datamaskinen har vært veget snill med de. De har gitt i de fire første sporene. Og den som går til teten her, det er da Bertil Rogell med Guy Frost. Og så feilet Janne Halvarsson og Ego Bønter. Men i teten er allerede Guy Frost, og ligger nå i en slik posisjon at det skal vel mye gjøres for konkurrentene å ta den nå. Og så lar vi feltet roe seg ned, og vi skal ta det inn når de kommer her opp på oppløpssiden. Det er altså Guy Frost i teten, og i rygg på denne ligger Eton Brodde med KP Dahlstrøm. Gunnar Eggen kjører Superhero, hest nummer 5, som har kommet opp på siden av Guy Frost, og i rygg på Superhero har vi nummer 4 Tommy Crown, som har Martin Austvoll som kusk, men det er også en svensk hest.
Helland, Magnus Helland og Mixi Olympic ligger i rygg på Eton Brodde, tredje par innvendig. Men altså stadig Guy Frost i treten, den Bertil Rogel ligger bare og holder på den, og det er ingen som tør å gå til angrep på den nå. Superhero Gunnar Eggen ligger der utvendig, og i rygg stadig Eton Brodde, mens Mixo Olympic ligger i rygg der igjen. Og så skal vi se da om vi får noe angrep fra noen norske. Vi ser Trix Åkjær, som har fått en ny amatørkusk i sulken, Atle J. Ovren. Han har kjørt den med meget stort hell, en mann som kommer fra Gjøvik-distriktet. Men helt fremme altså, Guy Frost ser ut til å være sikker, men Gunnar Eggen og Superhero angriper i alle fall. Selv om vi neppe tror at det kan holde til mål, så blir det en liten spenning ut av det. Men Bertil Rogel ser ut til å ha det hele under full kontroll, og det har han. Han vinner med en god hestlengde foran Superhero Mix Olympic inn på tredje foran Eton Brodde. Som jeg nevnte innledningsvis, så er det en spesiell ekstra begivenhet her på Bjerkedag, hvor stiftelsen Norsk Rikstoto er etablert. Og vi vil gjerne presentere styret i dette nye selskapet. Og vi har helt ytterst fra venstre Egil Alnes, som er dette styrets formann, og som da kommer fra travselskapet. Og vi følger videre med representantene fra travselskapet, Odd Kulblik. Vi har Olav Netteland, og vi har Thorvald Skar. Og deretter følger Norsk Sjokkeklubbs representant, Carl Magne Kolstad. Og helt ytterst til høyre her har vi den nye administrerende direktør for Norsk Rikstoto, Per Storvik. Og la meg spørre Storvik, vi skal sette i gang et landsomfattende spill på hester. Har du noen tanker om hvordan det skal legges opp? Ja, vi har jo allerede vært i gang med det forberedende arbeidet nå i noen måneder. Og det som har skjedd i dag, det er jo da den aller viktigste begivenheten så langt når det gjelder etableringen av det nye Rikstoto-selskapet. Arbeidet vil nå bli ført videre med tanke på å forme selve spillet, og vi regner med å komme i gang med dette landsomfattende spillet høsten 1982. Egil Alnes, som er styrets formann, har du noe å si til dette er en lykkelig dag for hestesporten? Ja. Og det er jo resultatet av flere års arbeide omkring denne saken. Vi er i den heldige situasjonen at vi har kunnet trekke på erfaring fra Sverige. Og vi står jo nå også for utvikling av det samme i Danmark og Finland. Så jeg tror at vi i fellesskap skal kunne komme opp til, frem til et bra resultat. Da ønsker jeg styret i det nye Norsk Rikstoto lykke til med arbeidet, og likeledes den nye administrerende direktør. Så er vi fremme ved dagens hovedløp, Aksel Jensens løp 1981. Løpet har i år fått en new look i proposisjonen. Distansen er lagt til 2600 meter og autostart, og skrevet ut som invitasjonsløp. Førstepremien i løpet er på 70 000 kroner. Pluss det meget verdifulle Aksel Jensens trofé, som er verdt sine 25 000. Og her hestene i defileringen, vi skal prøve å få presentert de her. Først nummer 1, Jims Lucky Streak med Jimmy Takter. Nummer 2, Apollo Ørnøy, Bjørn Garberg. Nummer 3, den finske hesten, Mr. Ulan, Hans Hansen. Nummer 4, Markon Lepp og M. Sandgren. Nummer 5, Tove Skøl og Ben Orre. Nummer 6, Alex Frost og Bertil Rogel. Nummer 7, Clean Robber og Leif Kjønniksen. Nummer 8, Champis Brønn, K.P. Dahlstrøm. Nummer 10, Dorians Music, Anders Elén. Og nummer 11, Speedy Herman, Roland Korsar. Ja, så samles da hestene bak startvognen i årets Aksel Jensens løp. Favoritt her, det er vel da svenske Markon Lepp, hest nummer 4, så vidt vi kan registrere på oddstavlen. Ellers så ser spillet ut til å være ganske jevnt fordelt mellom hestene. Nest favoritt er jo muligens nummer 11, Speedy Herman. Og så galopperer faktisk en hest, og ikke kom med, det galopperer flere i det vognen går her. Og
så skal vi se da hvem som etter hvert tar ledelsen. Det skulle ikke funne meg om det var Alex Frost som tar ledelsen. Det er det, den er vanligvis startkjapp. Og det er da stallkameraten til vinneren av foregående løp, Geir Frost. Og Geir Frost vant jo Aksel Jensens løp i fjor. Men vi får ny hest, Tremiteten, og det er Leif Kjønniksen med Clean Robber, vår tøffe representant her, som vi kan si er Norges håp i dette løpet. Clean Robber er nå i teten, men det er flere som vil være med, og han får ikke være der lenge. Vi får ny hest frem her nå, og det er da hest nummer 8, som er Champis Brønn, som nå tar ledelsen, og utvendig her kommer nummer 11, Speedy Herman. Og så ligger da Leif Kjønniksen i rygg på lederen i dette øyeblikk. Apollo Ørnhøy, Bjørn Garberg har også gått fremme der. Apollo Ørnhøy har jo vist fine ting og luktet på det helt store flere ganger i år. Men så har det da roet seg ned, altså favoritten er ute av bildet. Nummer 4, Markon Lepp, var en av de som feilet. Den andre var finnen Mr. Ulan, som absolutt ikke ser ut til å være i slag. Det må være noe i veien med den. Så feltet er da blitt redusert med et par stykker. De har nå gått 1000 meter, og stillingen er nå uforandret med nummer 8, Champis Brønn i teten. 19,5 gikk første 1000 på, så vidt jeg hørte spiker her nå. Og i øyeblikket ser farten ut til å være label. Leif Kjønniksen med Clean Robber ligger fint til der i vinnerhullet. Og nummer 11, Speedy Herman, som var nestfavoritten, den ligger da faktisk i dødens der, utvendig på lederen Champis Brønn. Men hele feltet er med, og spesielt ligger Apollo Ørnøy fint til der, utvendig i tredje par, eller faktisk i utvendig annen par blir det, ja. Og vi kommer frem her nå, så har de gått 1600 meter, og det er en runde igjen, og vi har stadig Champis Brønn i teten med Speedy Herman utvendig neste par. Ørnøy, og så har vi Alex Frost og Dorian og Jims Lucky Strik, og så har vi da i siste par i hovedfeltet Tove Skøl og Dorians Music. Og favoritten Markon Lepp, som var så uheldig, han forsøker å ta igjen feltet, har nå 30-40 meter igjen, men oppgaven må være helt håpløs, for de har ikke kjørt noe særlig der fremme. Det er først nå de begynner å kjøre, og de drar også ifra. Men stadig leder hest nummer 8, Champis Brønn. Andre runden på 1.21,5, og så skal vi se da om Leif Kjønniksen og Clean Robber kan få åpning. Eller vil Apollo og Ørnøy komme, eller vil Tove Skøl kunne komme. Det er det vi håper på, vi som er norske patrioter her. Det samler seg til et meget, meget spennende oppløp der Champis Brønn stadig forsvarer ledeposisjonen. Nå kommer de stormene flere, og det blir kamp side om side her. Og det er umulig fra min posisjon å se hvem som kommer, men det skal vi straks ringe på det rene. Og det er takter, Jimmy Takter med Jims Lucky Strik. Men det er flere som kommer. Der kommer faktisk helt. Nei, det ble Jims Lucky Strik som vant. Mega knepen, Tove Skøl var tredje, og på annen var vel Dorians Music, så vidt jeg kunne se. Et meget spennende oppløp. Så er det seierseremoni for Aksel Jensens løp 1981, med vinneren Jims Lucky Strik i hovedrollen, sammen med sin partner, kusken Jimmy Takter, og hans far, treneren Bo William Takter. Og mens vi ser på bildene fra seierseremonien, skal vi ta for oss premielisten med resultatene av Aksel Jensens løp. Vinner altså Jims Lucky Strik på tiden 1.20 blank. Nummer 2, Dorians Music 20,1. Samme tid fikk også Tove Skøl på tredje. 4, Apollo Ørnhøy 20,2. Clean Robber femte på 20,3. Samme tid på sjette, Alex Frost. Mens Speedy Herman ble nummer 7 på 20,5. Champis Brønn, som ledet så mye av løpet, ble nummer 8 på 20,5, mens den uheldige Markon Lepp, som feilet så grovt i starten, ble sist på 23,5. Uheldig var også Mr. Ulan, den finske gjesten, som brøt løpet. Så skal vi vise det siste innslaget fra denne dagen her på Bjerke Travbane, og det er i dagens syvende løp, hvor femårseliten er samlet til en likstart over 2100 meter.
Her har vi nummer 1, Hotmanning Benorre, følger Pekka Rapsson, Hans-Petter Iversen, Peter The King, Gunnar Diskerud, Speedy Prince, Trond Skauen, Volomarius, Hans-Petter Tolsen, Top Daimler, Gunnar Eggen og BTL Frank Martinsen. Og sistnevnte da vel favoritt her. Og så får vi se her i starten, og det er Frank Martinsen og BTL som spurter sterkt fra ytre bane, men får ikke sporet. Jo, det gjør hun, og så feilet Pekka Rapsson der. Og det samme gjorde Hot Manning, og det er BTL da sikkert i teten, og på annen plass ligger nå Speedy Prince. Så følger Top Daimler på tredje, deretter har vi Hans-Petter Tolsen med Volomarius på fjerde. Og så har BTL da fått ledelsen, sikker posisjon her i teten. Det er ekstra ærespremier i løpet, satt opp på Bjerke Travbanes damegruppe. Det er pene ærespremier og en fin blomsterkrans som de tradisjonelt setter opp i dette løpet for femårseliten. BTL, Frank Martinsen i teten, foran Speedy Prince og Trond Skauen. Og de kommer her som perler på en snor, og vi får vel ikke dette løpet noen spenning om hvem som skal vinne, skulle jeg tro. BTL skulle normalt være i en klasse for seg, og den hører jo hjemme også i elitesjiktet. 1.20,0 på første tusen. En naturlig hest som skulle vært der er jo Tove Skøl, som gjorde bra i foregående løp i Aksel Jensens løp i nummer 3 og kjempet helt fremme i toppen. Den ville jo da vært en naturlig konkurrent her til Betty L. Men nå traver da Betty L helt alene i spissen stadig med Speedy Prince-banen, og så følger Top Daimler og resten av feltet med Hot Manning etter hvert opp på tredje nå, og så er det Top Daimler som nærmer seg bakfra når det gjelder bak BTL, som traver stadig sikkert i teten. Top Daimler og Hot Manning følger da nærmest, og så kommer Peter The King nå frem på fjerde. BTL har nå faktisk 20 meters ledelse og vil ta en overlegen, knusende overlegen seier her, og resten av spenningen består faktisk da i hvem som skal bli nummer 2. Om det kan bli Hot Manning som nå går til angrep på Top Daimler, eller om Top Daimler vil greie det. Og bak der kommer Peter King. Men det står om andreplassen mellom Hot Manning og Top Daimler. BTL vinner rolig og avslappet og går i mål der. Og det blir Hot Manning som går inn på en andreplass foran Top Daimler og Peter The King. Og dermed sier vi takk for denne gangen fra Bjerke Travbane.